God morgen, Brom. Skal vi dra på tur? Har du lyst til å dra på tur? Har du lyst til å dra på tur? Skal vi dra på en lang tur? I dag så er vi på vei til Gudvangen, og vi har en plan A og en plan B på hva vi har lyst til å gjøre. Vi får rett og slett bare dra dit og se hva som er mulig. Men akkurat nå så er det stopp på grunn av litt veiarbeid. Det er ikke uvanlig på Vestlandet. Han her, han hater veiarbeid. Faktisk så er han ikke så glad i å kjøre bil i det hele tatt. Ja da, jeg hører at du klager. Sutrekopp. Han er ikke så glad i å kjøre bil. Og han misliker veldig sterkt når det tar unødvendig lang tid. Som for eksempel når vi må stoppe for veiarbeid. Men du skjønner det, Brom. Det er vanskelig å bygge vei på Vestlandet. Og er det veiarbeid, så må vi bare vente. Men vi er snart fremme. Snart skal vi få gå en lang tur. Nå begynner trafikken å komme ned i motsatt fil. Så da er det nok snart vår tur. Da er vi fremme i Gudvangen. Brom er veldig glad for å endelig være fremme. Stakkars hund som måtte kjøre bil i en hel halvtime. Så plan A for oss nå, det er å ta båten til et sted som heter Styvi gård. Og så skal vi gå tilbake til Gudvangen derifra. Det er en ganske lang tur. En tur som krever litt forberedelser. Det er litt logistikk som må gå opp, og ikke minst må man ha været på sin side. Men i dag ser det ut som det skal være mulig, og jeg og Brom skal gjøre et forsøk. Og der ligger båten vi skal ta. Den båten ser kanskje kjent ut, for den har vært i andre videoer tidligere. Jeg jobber jo tilfeldigvis på den båten, litt av og til. Gudvangen er aldeles nydelig i dag. Veldig trolsk stemning med tåka som ligger langs med fjellet. Brom er ikke så interessert i utsikten. Han er mest interessert i å gå på do før båtturen. Det er 10 minutter til avgang, så vi gjør nok sikkert best i å gå en liten runde med Brom, sånn at han får gjort sitt fornødne før vi reiser ut med båten. Så snart Brom var klar med sine morgenbehov, så gikk vi ombord i båten. Det er alltid litt rart å reise som passasjer på en båt jeg vanligvis jobber på. Brom fant seg fort til rette og gjorde seg svært komfortabel. Han er ikke veldig glad i å være ombord i båter, men denne båten likte han. Cirka 20 minutter senere var båten fremme på Styvi. Da kom vi oss til Styvi gård, som var vår plan A. Der reiser båten vi kommer videre innover fjorden. Og her har vi en gutt som er veldig glad for å komme seg av båten. Han koste seg ombord, men det er mye inntrykk ombord i en båt. Mye lukter, mye lyder, ikke minst mange turister ombord. Så naturligvis veldig mange folk som han hadde lyst til å hilse på. Så vi ser at han er fortsatt ganske høy på energi. Men så snart så vi begynner å gå, så kommer nok han ned på jorda igjen. Men først kaffe og kanelbolle. Har vi noe godt til deg også, Brom? Skal vi se om vi finner noe godt til deg? Her har vi noe godt til deg også. Vær så god. Spis. Da er vi klar. Jeg har spist kanelbolle og drukket en kopp kaffe. Og nytet den her sinnssyke utsikten. Så da er det en utålmodig kar som vil at vi skal begynne å gå. Og nå skal du få ønsket ditt oppfylt.
Så akkurat nå er vi som sagt på Styvi gård, og vi skal gå tilbake til Gudvangen via en vei som heter Den kongelige postvei. Det er en veldig kjent turistvei, godt merket, men det er litt logistikkutfordringer dersom man har lyst til å gå den. For man må jo for eksempel ta båt hit til Styvi, men man må også ta båt på et senere punkt i turen. Det er ikke kjempevanskelig å få det til, men det er noen ting som må gå opp da. Der oppe har vi et veldig mektig fjell som heter Nonnosi. Og bak der har vi et annet mektig fjell. Vi ser faktisk ikke fjelltoppen på det, men bak der er det et fjell som jeg har vært mye på, som heter Storebreen. Jeg har en video av det på min andre kanal, dersom noen skulle være interessert i å se på det. Den er riktig nok noen år gammel nå, men det er fortsatt en ganske kul video. Det er godt oppmerket langs stien her, på både nynorsk og engelsk. Skal vi gå inn grinda? Stig på. Men ikke glem å lat att grinda, som man sier her. Så det her er da den gamle kongelige postveien, og den går langs med fjorden her. Langs med den her fine, vakre verdensarvfjorden. Så nå skal vi nok få oss en utrolig fin tur. For den som måtte være interessert i mur, så er det en del gammel mur langs veien her. Ikke bare her, men mange plasser langs fjordene så finner man mye gammel mur. Hvis jeg skal gjette, så er nok det her en grunnmur fra en gammel fjøsbygning. Men det er bare hvis jeg skal gjette. Jeg har ingen grunnlag til å påstå hva det er, forutenom et wild guess, så vi sier på norsk. Var det godt å springe litt, Brom? Ja, det ser ut som du koser deg veldig. Det er viktig at jeg holder et skarpt øye på Brom, for man skal egentlig ikke ha hunder løst her. Hadde det vært midt i turistsesongen, midt i den verste turistsesongen, så hadde jeg nok måttet hatt han i bånd hele tiden. Men jeg er egentlig ganske sikker på at vi er helt alene her nå. Så da tar jeg sjansen. Men jeg må fortsatt holde et veldig skarpt øye på han, slik at jeg kan kalle han inn og ta på han båndet veldig fort, hvis jeg må det. Jeg tror jeg var litt for rask med å påstå at vi var alene her. Der borte har vi nemlig en gruppe med turister, som også er ute og går den kongelige postveien. Du skal få gå fritt bitte litt til, men det ser ut som vi snart er nødt til å ta på deg bånd. Men dersom vi er raske, så kan vi kanskje gå forbi de, og slippe deg løs igjen på et senere tidspunkt. Nå blir du litt gjørmete på beina. Og det blir jeg også. Enda en grind. Klarer ikke du å åpne den selv? Trenger du hjelp? Sånn, stig på. Ja, da går vi videre. Jeg er så heldig at jeg har vært mange fine steder rundt om i verden i løpet av mitt liv. Men uansett hvor jeg er, så har jeg ennå til gode å oppleve at noe er vakrere enn Nærøyfjorden. Jeg tror det her er det vakreste stedet jeg vet om på hele planeten.
dersom jeg hadde fått i oppgave å ta ett bilde, og det bildet skal være det vakreste bildet jeg noensinne har tatt, og jeg får ett forsøk, én sjanse, da hadde jeg dratt hit. Nå har vi tatt igjen alle turistene som var foran oss. Ganske perfekt sted å ta det igjen på faktisk, for nå kan vi bare gå forbi de. Så slipper vi å bry oss om de. Og da kan Brum springe løst resten av turen. Fint her også. Et problem som man har her når man går og vlogger, er jo at uansett hvor man går, så har man lyst til å filme. For det er så utrolig vakkert overalt. Jeg skal slutte å bruke ordet vakkert nå. Jeg har allerede brukt det opp for lenge siden. Jeg har allerede sagt det alt for mange ganger i løpet av denne videoen. Nå er vi på vei ut av skogen. Vi må bare gå over denne broen her. Vi ser at det renner en elv under broen. Elva kommer fra en foss oppe i fjellet der. Vis veien du, Brum. Vis meg veien ut av skogen. Og plutselig så åpner hele landskapet seg mye mer. Nå tråkket jeg i en sølepytt, så da ble jeg litt våt på buksa. Men det er vanskelig å være sur for det når man er her. Skal vi gå og se på den fossen, Brum? Den er ikke veldig stor. Men det er kult likevel. Her ser vi hvordan den renner ned i fjorden. Der er broen som vi gikk over nettopp. Skal vi ta gå ned til fjorden, Brum? Du skjønner, jeg har et lite privatærend jeg må ta hånd om. Og det kan vi fikse der. En toppkvalitet, tradisjonell norsk utedo. Dersom du skal på tur i Norge og du skal gå på en sti som er litt utenfor allfarvei, ta med en sånn. Bare gjør det. Det kommer til å redde dagen din ofte. Den lyden var ikke jeg som slapp en fis. Det var Brum som måtte nyse. Hvor får du energien din ifra? Er det ingen som har fortalt deg at du faktisk er en gammel mann? Men du vet hva de sier, Brum. Uten mat og drikke duger helten ikke. Så her skal nok vi ta oss en liten matpause. Vi har gått i cirka en time nå. 1 time og 20 minutter kanskje. Så nå skal vi ta oss en liten matbit. Eller matpause. Brum tolker jo det som kaster pinnepause. Ja, han er faktisk en gammel mann. Jeg forstår ikke hvor han får energien ifra, men det er ingen som har sagt til han at han har blitt voksen, tror jeg. Han er en evig unge. Har du litt lyst til å tygge på pinnen din nå, og så kan vi ta oss litt lunsj etterpå? Høres det ut som en god plan? Da gjør vi det. Der kommer turistgjengen gående igjen. Så det betyr at vi er nødt til å gå forbi de nok en gang på et senere tidspunkt. Her har vi også noen som har kommet seg hit med alternativ transport. Her har vi noen som er på kajaktur. Det er også en utrolig fin måte å ta seg rundt i Nærøyfjorden på. Det ser ganske herlig ut. Det ser faktisk utrolig fint ut. Veldig herlig. Det hadde vært digg å kunne padlet tilbake til Gudvangen herfra. Men jeg har med meg en som hater å padle kajak. Vi har prøvd. Og han sutrer. Hele tiden. Men nå er det på tide med lunsj, Brum. Nå er du sliten. Vi setter oss ned på trestokken her. Ja, hva er det lille Brum skal få til lunsj i dag, da?
Skal han få en hel boks med våtfôr? Oi, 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 så heldig. Jeg tenkte da, Brom. Tenkte da en hel boks med våtfôr. Det er jo som julaften for deg, det. Å, det var godt. Så der har vi en båt. Skal vi se om vi kan få den til å tute. Hallo? Hei, kjører du båt? Hei! Nei. Ok, kan du tute? Om jeg kan tute? Ja, vi står og ser på Ja, dere. hvor er du? Vi står på Oddnes, på stranda der. Tusen takk, det var kjempegøy. Ja, det var kjempegøy. Kjempegøy, nå koser vi oss. Jeg er bare ute på tur. Der kommer det en annen gammel båt inn fjorden. Det er også en veldig kjent båt her inne i fjorden. Gamle Odda. Veteranbåtene er virkelig med på å fargelegge landskapet. Ok, nå får vi fortsette å gå. Vi har tross alt en annen båt vi skal rekke om 2 timer, som vi har booket. For på et tidspunkt så må vi ta oss over på andre siden av fjorden igjen. Så vi får bare fortsette å gå, og jeg skal forsøke å ikke filme alt jeg ser. Men det er vanskelig å la være, når det er så mye fint rundt deg. Naturen her i Nærøyfjorden er fortsatt brutal, uansett hvor man går. Her har det gått et ganske kraftig steinras. Det er nok en stund siden det her har gått, men det skjer med jevne mellomrom her inne. Og det som skjer når stein raser over stien, er rett og slett at man må lage en ny sti gjennom raset. Det er rett og slett bare sånn det er på sånne steder langs fjorden med bratte fjellsider. Men man trenger ikke å tenke for mye på det dersom man har lyst til å komme hit og gå tur, utforske området. For det er veldig mange geologstasjoner i fjellene rundt omkring her som monitorerer bevegelser i fjellene. Så dersom området skulle være utrygt en dag, så vil man med ganske god sannsynlighet bli advart mot det. Der har vi på ny tatt igjen turistgruppen. Det betyr dessverre bånd på. Men så fort vi har gått forbi dem, så skal vi slippe det løs igjen. Det fjellet som er der oppe, har jeg pekt på en gang tidligere. Det fjellet heter Bakkanosi. I dag viste den seg virkelig fra sin beste side, må jeg innrømme. Synes du det er fin utsikt opp til Bakkanosi? Du driter i det, du. Eller jeg vet ikke. Har hunder muligheten til å ta inn over seg at en plass er fin? Eller er de helt likegyldige? Det fjellet der bak heter Breiskrenosi. Også et veldig mektig fjell, som egentlig alle fjellene her i Nærøyfjorden. Vi valgte virkelig rett dag å gå på tur her, Brom. Vi var virkelig heldige med været. Nå har vi kommet til en støl, men denne gangen ligger ikke stølen på fjellet. Den ligger her nede med fjorden. Her har vi litt sauer som går fritt. Det er ganske herlig å se. Dette er ganske postkort utsikt. Brom skal jo egentlig ikke gå løs når det er sauer i nærheten. Så jeg fortsetter å holde et skarpt øye på han. Men Brom er veldig redd for sauer, faktisk. Så dersom vi kommer for nærme en sau, så springer han tilbake til meg og gjemmer seg bak meg. Så derfor så våger jeg å la han springe løs, selv om det er sauer rett bak her.
Der kommer det en veldig rask båt kjørende. Det kalles for fjordsafari. Og det er også en veldig populær måte å utforske fjorden her på, for de som er litt mer glad i fart. Så her i Nærøyfjorden er det gode alternativ for de som vil reise gjennom sakte, og for de som vil reise gjennom fort. Og Brum bryr ikke seg veldig mye om båt. Han foretrekker å rulle seg i gresset. Båtene kan du ha for deg selv, tenker han. Du har det fint i dag, du? Koser deg på tur? Der har vi en gammel norsk robåt. Det der er et veldig klassisk og kjent design. Det der er nok en gammel båt som har blitt godt tatt vare på. Og der så har vi bygda som heter Bakka. Dersom du tilfeldigvis husker det stedet fra en tidligere video. Sånn ser det ut fra denne vinkelen. Her har vi også en gammel mur. Det her ser ut til å være litt stort til å være en gammel bygning. Bygningene var jo ikke så store den gang da. Men altså, hva vet jeg? Jeg er på ingen måte en murekspert. Jeg bare gjetter, basert på total uvitenhet. Her har vi funnet en liten bålplass med grillplate på toppen. Hadde vi hatt grillmat nå, så kunne vi ha tatt oss en liten grilløkt. Men, vi har ikke med oss grillmat, så det kan ikke vi. Men vi kan vel sette oss ned og ta oss en liten hvil likevel. Bare ikke stikk nesa i asken. Nå er vi snart fremme med brygga, hvor vi skal ta vår neste båt. Vi er nødt til å komme oss over til Bakka på andre siden. For å gjøre det så må vi krysse Bakkasundet. Det er ikke veldig langt, men vi må ha en båt. Men de som driver campingplassen borte på Bakka, de tilbyr båttransport over Bakkasundet her, for en ganske rimelig penge. Så vi marsjerer videre. Det er ikke langt igjen nå. Og så når vi er fremme med brygga, hvor vi har avtalt å bli plukket opp, så ringer vi og sier at nå kan de komme når de er klar. Der har vi brygga, hvor jeg og Brum skal bli plukket opp for å få skyss over til andre siden. Så her stopper veien. Skal vi ringe til campingen og høre om de kan komme og hente oss? Nærøyfjorden camping. Hei, Andreas her. Vi har snakket litt på e-post om transport over Bakkasundet i dag. Ja. Ja, nå er vi på brygga, så vi er egentlig klart til å bli hentet når dere er klar. Ja. Du er der allerede, ja. Nei, men jeg skal gi beskjed. Ja, supert. Vi har ikke dårlig tid, men vi er nå her når dere er klar. Ja. Takk skal du ha. En. Ja, en mann og en liten hund. Ja, den er grei. Takk skal du ha. Hei. Hei. Og ser det ut som vi blir hentet snart. Skal vi feire det med en liten kjøttbit? Jeg tror vi har en liten kjøttbit i sekken. Ja da, den har du lyst på. Vær så god. Den er din. Den skal du få kose deg med. Vi får se når båten kommer. Vi hadde bestilt den til klokken 1. Og vi er en halvtime for tidlig. Men det går fint. Det er ikke feil plass å sitte og nyte utsikten en halvtime det her. Så nå skal vi gå veien tilbake til Gudvangen, som ligger innerst der. Du synes ikke det var så gøy å vente på båt, du, nei? Det er utrolig hvor fort du blir utålmodig.
Mens vi sto på brygga og ventet, så dukket det en kjent båt opp. Kanskje vi kan klare å få den til å tute? Vi kan ringe til kapteinen og prøve. Hei, du må tute. Tusen takk. Nei, de bare dukket opp. Ja, sånn som skjer her. Ja, den er grei. Ja. Nå kommer båten og skal hente deg. Der kom han. Super. Superdupert. Yeah. Ok, ha det på badet. Ha det bra. Omsider kom båten som skulle hente oss. Men før vi fikk mulighet til å gå ombord, så måtte vi ta på oss redningsvest. Brum var ikke særlig fornøyd med båten. Han liker ikke å reise med små båter, eller kajakker eller kanoer for den del. Han har også en veldig sterk personlighet. Han er litt av en diva, og han sier ifra når han er misfornøyd. Men det var heldigvis ikke så langt over fjorden, og plutselig kunne vi gå i land i bakka. Nå er vi fremme, du. Slapp av. He wants to get off too. Quick, let's get out of here. He can't wait. You go. Kom her. Har du så dårlig tid, du, Brum? Endelig. Endelig er vi på land igjen. Da har vi kommet oss over på andre siden. Da er vi i bakka igjen. Og her på denne siden så skinner solen. Brum likte ikke båtturen. Men han er ikke spesielt glad i sånne små båter fra før av heller. Nå skal vi gå tilbake til Gudvangen, hvor vi parkerte bilen vår i dag tidlig. Og så skal vi ta oss en lunsj. Og jeg tror faktisk jeg er nødt til å bytte til shorts før vi går videre, for her i solen var det veldig varmt, altså. Siden vi går på en offentlig vei, så er det selvsagt advarsel om steinrasfare. Og her har vi den ferista som er elektrisk. Så her må vi huske å gå grinda, eller så får vi støt. I hvert fall du, lille Brum. Det smeller godt i rista. Her kan du drikke litt vann, Brum. Jeg tror kanskje du er tørst. Godt med friskt vann rett fra fjellet. Da har jeg fått på meg shorts, så jeg kan få litt sol på de bleike leggene mine. Det var mye mer komfortabelt med shorts i solen enn å gå med ei varm turbukse. Selv om sommeren er over, så blir det likevel veldig varmt i solen. I Norge er det faktisk ikke uvanlig at det er veldig mye sol på tidlig høsten og sent på våren. Vi har ofte mye sol før sommeren og etter sommeren. Men midt i sommeren så har vi ofte mye regn. Jeg forstår ikke helt logikken bak det. Der oppe har vi den berømte bakkavakten, sammen med sine 2 kuer. Men det ser ut som han kommer til å la oss passere i fred og ro i dag. Det ser ikke ut som han bryr seg så veldig mye om akkurat oss. Den oksen ser skummel ut, men han er snill som et lam. Det er ofte sånn det er. Nå spørs det om vi kommer oss videre. Nå er det veldig mye trafikk her. Nå er det rushtrafikk i Gudvangen, for å si det mildt. Men kanskje vi kan prøve å tvinge oss frem? Må du være snill med geitene, Brum. Vær snill med geitene. Hei, hei. Har dere lyst til å slippe oss forbi? Ja da, vi slapp oss fint forbi det. Takk, takk. Det var snilt av dere. Åja, skal dere være med oss på tur? Ja, det er bare å henge seg på. Vi skal til Gudvangen.
Alle geitene kan få være med. Nei, de var litt generte. Men vet du hva? Da får vi gå til Gudvangen alene. Nå var du glad du var i bånd, hæ? Hadde du vært løs, så hadde du blitt livredd. Nå er vi snart fremme. Gudvangen ligger i enden der, men det er ikke så langt igjen nå. Brum begynner å bli litt klar for å komme seg hjem og legge seg på sofaen. Det gjelder for øvrig meg også. Det skal bli behagelig, det. Da er vi tilbake i Gudvangen. Planen var egentlig å spise lunsj på bakeriet her bak. Men turpartneren min er altså helt ferdig. Så jeg tror det er best at vi setter kursen tilbake mot Voss. Så kan vi heller lage oss en god lunsj hjemme. Så får Brum slappe av litt på sofaen. Det tror jeg han har godt av nå. Og med det så tror jeg faktisk at vi runder av dagens video her. Så da sier jeg tusen takk for at du ville være med på tur langs den kongelige postvei. Så ses vi snart i en ny video. Brum er helt ferdig. Han har lagt seg der. Der kommer nok han til å sove resten av bilturen. Ha det på badet. Ses snart.